vi snakket sammen før kampen I dag. Vinner 5-1, hva tenker du nå etter I etterkant? Nei, vi vinner 5-1, og det var veldig bra det. Så, men vi blir jo kjørt godt I første gang jeg gjorde det, så resultatet lyver kanskje litt, men 5-1 5-1. Hvordan oppsummerer du det hele? Nei, som sagt, første gang da har vi problemer en periode. Så jeg hadde sett at vi ikke hadde det. Vi kjørte litt på venstre siden vår. Men jeg følte også at vi hadde ganske mye med jobb. Jeg hadde I hvert fall en del. Som begge og guden, vi hadde litt vi også å holde på med der oppe. Så, ja, det ble litt Hawaii I første gang, følte jeg. Gikk litt frem og tilbake. Det var tungt å spille, men det var gøy da. Hva føler du årsaken til at vi andre gang kanskje klarer å kontrollere mer? Nei, vi tar tak I kampen litt og treffer litt bedre på presset, samtidig som de bytter litt spillere, så blir det litt, litt lettere og egentlig da. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal si, jeg vet ikke hvem, men det virker som det da. Og så, ja, så det egentlig vår kamp derfra. Da føles det ganske komfortabelt ut. Presset høyt og det høye press fungerer. Ja. De to forrige treningskampene, Follo og Hamkam, så var det relativt enkelt I dag. Litt tøffere. Føler du at det godt å få se at vi faktisk gjør det godt selv mot en langt bedre motstander enn det? Ja, litt tøffere. Nå tenker sikkert folk 1-5, og så det sånn... Nå blir det litt tøffere, liksom. Men Mjøndal jo veldig bra I første gang, og da viste de hva som besitter I de. Så, som sagt, resultatet ligger litt, men vi tar med oss alt det positive. Vi spilte en veldig god kamp, det gjorde vi. For egen del, skåringer? Ja, jeg skulle skåret en del I første omgang. Jeg hadde I hvert fall 2, 3, 4 ganger jeg kunne fått til noe mer enn det jeg gjorde. Men det jeg litt misfornøyd med, og det tar jeg til meg. Greit å bomme nå, så slipper jeg å gjøre det mot seriestart. Men målgivende skåring fint det? Ja da, men jeg prøver alltid å få det. Jeg ikke fornøyd hvis jeg ikke får det. Da jeg misfornøyd etter kampen, da har jeg ikke gjort jobben min.